trodde du var litt sånn engstelig og litt forsiktig mann, jeg. Ja, det der vil jeg veldig gjerne slippe å få lov til å kommentere. Det blir sagt veldig mye om, og det pleier som regel å stå som jeg har sagt det. I intervjuer så står det, jeg veldig snill, sier Klaus Hagen. Jeg har aldri sagt det, jeg. Det altså intervjuerne sier det. Men snill noe annet enn engstelig. Ja, elskelig, ja, ja. Det Nei, ikke elskelig, engstelig. Hva? Engstelig. Redd for ting. Oj, engstelig. Engstelig, ja. Ja, ja, det. Det. Og nei, jeg ville aldri sagt at du var engstelig. Jeg trodde du liksom dynget komplimenter over meg. Ja. Intet ville være meg fjernere. Og elskelig. Ja, ja. Nei, jeg var så... Ja, engstelig, ja, det sant. Det veldig engstelig. Hvordan arter det seg da? Det arter seg først og fremst i angst da, kan du se. Kamera, ikke sant? Ja, ja men kamera er bevegelig, det vet du. Ja, men det, ja, ja, men det kan være tett, ikke sant? Plutselig jeg ute. Men jeg vil si at min framføring av et høydepunkt, et absolutt høydepunkt, er min framføring.